President, først ønsker jeg å ta opp forslag nummer 1 og 3 som jeg har fremmet i denne saken. Denne saken dreier seg delvis om Frivillighets-Norge, men den dreier seg i betydelig større grad om det profesjonelle Kultur-Norge og Idretts-Norge. Så Høyre har litt annen innfallsvinkel til saken enn representant fra Fremskrittspartiet, som jeg føler snakket kanskje mer om den frivillighetsmomssaken, som en annen sak som ble vedtatt for en stund siden, hvor riktig nok Høyre og FrP hadde en felles innfallsvinkel til saken. Dette dreier seg om, blant annet, så skal man legge føringer i forhold til det regjeringen nå skal gjøre i forhold til momskompensasjon for idrettsanlegg, hvor man likestiller private, idrettslag og kommuner som bygger en idrettshall, en idrettsbane, en fotballbane, en håndballbane i forhold til moms. Det på høy tid. Det skulle vært gjort mye før. Så har vi fra Høyres side i denne saken problematisert noe av det som jeg vil kritisere finansministeren og Finansdepartementet for. For det er ikke grenser hvor kreative Finansdepartementet kan være når man skal finne på gode argumenter for også politiske tiltak. Det burde man også vært i stand til, i forhold til det som museene rapporterer om, at den utfordringen som finnes med de som i dag har gratisbilletter. Der ser det ut som det er total mangel på vilje, ingen fantasi, og Høyre kommer til å følge den utviklingen svært nøye, og vi kommer til å vurdere å gjøre endringer allerede i vårt alternative statsbudsjett i 2011, dersom den utviklingen går i feil retning. For det kulturpolitiske her er altså at museer som har slitt med dårlig besøkstall gjennom flere år, har gjort noen grep, kanskje tredoble besøkene, og så får man altså ikke fradragsført investeringene man gjør. Det er ikke så mye som skulle til før finansministeren kunne kommet opp med et godt alternativ. Så er det sånn, finansministeren og departementet og regjeringen foreslår også å la guiding, omvisningstjenester, leve på nåde frem til revidert budsjett, hvor det ligger mellom linjene at da kommer man å innføre moms også på deg. Derfor har vi fra Høyres side sagt at nettopp guiding, som har få investeringer, yrket preget av store sesongsvingninger, svært små stillinger, konkurranse fra utenlandske reiseledere, som gjerne kommer med cruiseskipene, økt fare for svart arbeid dersom det er et høyere prisnivå, så sier vi i Høyre at vi ønsker ikke å være med på det. Vi ønsker å legge til omvisningstjenester i det svære unntakslisten som departementet har lagt til, og det har vi nå tatt opp. Det vi reagerer egentlig mest kritisk til i forslaget, det er nemlig som strider mot intensjonen i denne saken. Det er at å innføre utvidet avgiftsplikt på kultur- og idrettsområdet, det er basert på et ønske om å styrke frivillige organisasjoner sin økonomi og selvstyre, samt å redusere byråkratiet, faktisk ikke øke det. På idrettsområdet er svært mye av aktiviteten dugnadsbasert, og momsreglementet er utarbeidet av og for profesjonelle aktører, og regelverket innebærer stort ansvar og strenge plikter. På denne bakgrunn mener Høyre at regjeringens forslag om å innføre et prinsipp om at idrettslag må for hver eneste gang, for hver momsoppgave, dokumentere at 80% av innsatsen er dugnadsbasert, altså frivillig, det bryter egentlig med intensjonen i hele forslaget. Det gjør det mer byråkratiserende for den delen av amatørvirksomheten som dette forslaget fortsatt er en del av. Det å måtte føre timelister over enkeltmidler om bidrag i løpet av et år, det er svært byråkratiserende, og Norges idrettsforbund har kommet opp med et alternativ som er desto bedre. Det siste ting som Høyre følger opp med også i revidert budsjett, men også i merknadsform, som jeg ber finansministeren og kulturministeren sammen se nærmere på når de skal lage retningslinjene, det er følgende scenario. Mange idrettslag i dag venter nå på revidert. Mange idrettslag venter i forhold til om de skal ta beslutningen om å investere. Og i og med at dette er da en rammefinansiert post, så betyr det at når du går til banken for å få byggelånet ditt i dag, så tror du at momskompensasjonen er 25%. Men når du kommer gjennom 3 år etterpå, når du har fått byggelån godkjent, og skal søke om å få det utbetalt, så har gjerne staten halvert beløpet i mellomtiden, fordi den er rammestyrt. Det er et gedigent problem, og kan sette mange i fare for en redusert investering,
en utsatt investering, men mange kanskje også en likviditetsfase. Og det må være en utilsiktet konsekvens av det. Og da bør man, etter Høyres mening, følge den modellen med spillemidler, nemlig at beløpene kan overføres til år etterpå eller deretter.